Jeg bare jeg måtte sette på lyden her. Så hva skal jeg si? Jeg husker ikke hva jeg gjorde. Kjøp og spør tur! Tar du på lyd? Ja. Jeg kan slå lyden hvis du vil. Det er mye mer interessant når vi prater med dere. Ja, jeg vet ikke om jeg ser på noen som bare... Ja, selv om vi bare snakker. Det ser ut som at Pus gikk bare over tur på verandaen. Jeg synes det er litt morsomt fordi at mikrofonen min plukker ikke opp Kristine i det hele tatt. Men Kristine sin mikrofon plukker opp meg. Ja. Det gir ingen mening. Jeg skjønner. Nei, sprenger! Sprenger! Vi må holde på å si helt sett, og mitt kostet 350 kroner, så... Ja, du ba om det. Kjøpte bare det billigste på elskjøp, jeg måtte ha det nytt. Åh, jeg har masse boar og fish oil. Åh, jeg gidder ikke en fish oil greie. Men nå vet jeg... Nå vet jeg hva jeg har lyst på fra Kristine til jul. Jeg skal ha en sånn... Razer-pakke med... To like? Med datamus, tastatur og headset til sånn 5000. Åh, ikke, ikke mer! Det var jo billig. Nei, det er jo supert. Hun har faen meg fått julegave hvert video år til over 5000 kroner hver gang! Nå er det min tur! Min tur! Ja, da synes jeg det er min tur også, jeg. Kan dere dø? Takk. Kan jeg komme rundt her? Hvorfor er jeg helt på bærtur? Første jula, var tur til Skil. Andre året, da fikk du bære på PC, så du bare kastet vekk nå. Jeg har ikke kastet vekk. Gitt den til søsteren din. Nei, hun bruker den ikke nå. Hun bare låter. Du bruker kanskje pute, kanskje. Hæ? Kanskje du bruker kanskje pute. Ja, nei, nå er den på rommet mitt, men... Vil du jo litt på den, da? Nei, ikke nå. Nå er den bare på rommet. Hun spilte det bare en liten dag. Da har jeg en liten idé om hva vi kan bruke den til. Hvis vi kjøper en sånn... Det trenger ikke være dyrt, da, men... Billig tastatur og mus. Plugger i den, så kan det være sånn der til TV, men... Hvis du har lyst til å se noe sånn der... film på en sånn streaming-side eller et eller annet, sånn... pirat-greier, så... Pirat... Se på Sea of Thieves. Det var det første jeg tenkte. Hvilke level er dere? 35. Den passer meg litt. Ja, hvilket level vi er i? Åja, nei, de sa... Det var korrupsjon. 35, så tenkte jeg den her. 44, you bro. Hva kan du gå... What? Han vil ikke slå. Ok, takk. Jeg skal se... Åh, nå leser jeg. Hvor er det du er der? Oppå i toppen der. Jeg gjør ferdig faction-grenen min, sånn at jeg kan cappe den endelig, men det tar jo for evig. Jeg trenger bare en kiste til. Hvor er det? Er det noen kiste til? Sikkert ikke, så er det noen kiste til. Jeg skal skjønne noe. Å herregud, er golds opp til 60 om noe? Det er golds overalt. Jo, da må det være mest. Det er jo langt over midten i bort. Vi fant... Var det ikke gore vi spilte? Åh, jo. Nei, det var det ikke. Forutom? Da fant vi geiter oppe i vinterlandet. Jep. Denne kjøpten. Nå... Der vet du om du ser... Der er faktisk en vinterland. Veldig langt for hva du vil se, da. Og hvor kan du få den. Hvor er den da?
Jeg finner ikke en jævla kiste her. Jeg har funnet en. Vi skal finne en kiste til, men det er vanskelig å si det. Jeg har funnet to, hvordan fant jeg to kister? Jeg fant bare en. Det er akkurat det samme med meg. Jeg har, fant, jeg har bare plukket opp en, og jeg er ganske sikker på. Men tydelig. Ja, jeg er ganske sikker på at jeg fant en kiste her. Så vi så litt tilbake. Men hvor er kisten? Nei, jeg... Men det her, her vet jeg jo, det er den kiste her ute hos deg. Den kiste har jeg tatt deg, det. Jo. Er den kiste her? Her. Hallo! Altså, så meg ikke engang. Hallo! Kan jeg ikke hoppe meg? Jeg vil ikke sprenge. What? Hvem skyter? Jeg følger med. Åh, jeg fikk to for den, seriøst. Nå så jeg på det, jeg hadde to, og det ble fire. Ja, det er ikke at jeg klager. Det går helt fint. Det går bra. Sånn tre i stedet for fem skister, liksom. Det går helt fint. Spesielt her, for det er så mye skister å finne. Ikke så kjent. Du, jeg har fått to oppdrag om å drepe Johan. Drepe? Det er veldig kjekt at du er her. Jo, det er greit nok, men det, han har jo åpnet seg for det huden. Ja. Det er jo recommended 5 players, da. Skal du se hva nivået på oppdraget er, da? 40 og 5 players. Ja, han burde jo prøve å satt deg hjem, da. Jeg vil bare skrive i chatten. Går du alene til Look for Joe når du var fan av meg? Om jeg går alene? Eh? Jeg er ikke der nå. Ah, jeg synes det var det du sa nå. Åja, nei, jeg bare sa at jeg hadde fått to opp, tror jeg. Jeg nå oppnår jeg i en eller annen 1-25. Er det den da? Landet nede i... Ja, det er der. Ja, ikke. Jeg har noen faction-greier der nede, faktisk. Så jeg kan jo... Fra hjem så kan jeg fast-travele ned. Kan ikke hjelpe deg. Jeg ikke hjelper meg flere. Hvor? Nei, jeg vet. Der er den kiste! Nei. Det var ikke noen kiste. Nei, nei. Nei, nei. Greit. Nei, nei, greit, greit. Åh. Nei, nei, greit, greit. Greit frut, haha. Jeg kommer til å gi opp snart. Men jeg trenger det siste. Her er det forresten masse alligatorer, sant? Det er sånn 20 alligatorer på veien her. Da du er lilla. Jeg er... Hva er du? Helt der nede? Ja? Hva? Nå der vi er snart. Han må levere rundt her, da. Og der? Å, faen, dette her går til da. Ja, der er det. Her må det jo være en kjeste et eller annet sted. Åh, sju hoppet! Wow. Jeg tror det var... jeg skulle akkurat til å ta en hel portion, men så plutselig bare BANG! Det er sånn lykkelig som skjer. Men... Hvem skal jeg levere til inn i her da? Skal jeg holde på med dette i 3 timer? Jeg vet ikke hvem som er nærmest. Du ser jo... 1.17. Ja, neste oppdrag? Ja. Ja, det vet jeg ikke. Må det være noe nå? Nå så plutselig er mye glede jeg kan du nå. Er det deg? Nei. Nei, sånn. Den bak? Hva? Å, tavla. Tavla. Du kan ikke gjennom smaken, altså.
Nei, hei. 44! Hva? Jeg fikk ikke begge fullført. Stikk på doen, han var jo. Løpus, koska. Ok. Hva er det her? Komplitt. Gun. Følg oss opp der eller med noen. Jeg bare tar sånn pound project. Akkurat nå. Alligator. Han springer også, ja. Så fint. Det fine lyder du har. Ja. Slutt da. Men jeg tuller ikke, det er sånn 15 hadde gått, tror du, her? Jeg har ikke vært her nede, hadde jeg visst det, så hadde jeg gått her sånn hele tiden. Ja, jeg har ikke vært her nede, jeg har vært innom byen, men det er på en måte, men nå er det bare dritmange på veien. Så da vet jeg hvor jeg skal finne den neste gang, hvis jeg trenger å gå tur der. Gud! Men jeg vet hvor jeg skal lete etter chest, så da. Jeg har alle spiller. Stian, alle spiller! Da kan vi ta Starstone i dag. Alternativ er Marius eller... Eller spørre da. Healer er jo ikke vanskelig å få tak i. Alle spør etter healer og gruppe for jeg healer. Så enten eller. Flere kister, kom igjen. Det er en flint, den skal jeg ikke ha. Er dette området? Leash? Er det chest? Nei! Nei! Kutt ut! Aha! Jeg tar med hva jeg trenger. Huset var tomme her, så hvor er svart? Er den der? Der er den nå! Kistet der er ikke klar ennå, da må vi finne flere kister. Kom igjen da. Gud! Jeg vet ikke hvor lenge.
there's a birdie doody. Fan, jeg skal gå meg bort. Kiste! Jeg skal andre veien. Er det fjell der, eller ikke? Det kan jeg gå over her. Er det noe? Jupp. Truck. Go ahead, butter. Search chest. Defeat. Så det to kister, så det sikkert helvete å finne dem da. Det kan ikke være en ut her, vet du? Der? Nei. Hva? Hva?
kiste. Hvor I alle dager disse kistene hen da? Gimme, gimme! Ikke her borte. Det området. Langt så går det til området. Ned her. Utenfor her. Det her borte? Nei, nei, nei. Det der borte? Det bare her? Det området her. Ikke der. Hvert. Hvor rister alt jeg skal finne. Alle lager her disse kistene, da. Tjo! Vær så god. Der en. Den så jeg virkelig ikke. Ok. Enda en sånn kofferting som ikke syns. Hvor du? Jeg inviterer meg til gruppa, eller sånn at. Har du kommet inn? Ja, der er jeg. Ja. Jeg så ikke at du hadde kommet inn. Bumble. Archminister. Har du gjort den, Kristine? Vent litt, jeg litt opptatt. Kan du dø snart, eller? Ikke jeg. Du. Yes. Ok, hvor? Archminster Havlock, eller hva han heter. Har du drept han her nå? Åja, nei, jeg har ikke drept han. Ok. Helvete for noen mulig. Han også var skjønt. Gitte!
Det er også korrupsjon her da, det er gæren. Det er ikke dere. Det er dritmange her, jo. Det er ingen dere, jo. Hva er det han? Hvorfor er det han? Gid! Get. Mech! Oi, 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 han var svær. Pinner seg meg også. Nei. Okay. Det var ikke så gøy det. Nei, det må jeg ikke, for jeg kan travele da. Altså, nå kvester du. What? Og så har vi tatt den. Cancel dem da. Det står at det er en ferdig. Nei, det står tre ferdig. Åh! Faction! Jeg har gjort faction, nå gjør det dem.